Vi kan ikke komme nærmere, vi. Nei. Det er ikke over. Men det kommer midt her. Jeg legger det på Mac'en. Patrullerer. Så glad at jeg ikke la meg tidlig. Ja, nå kaster jeg den. Se, nå kaster jeg den spikermatte. Filmer du? Nå kommer den, nå kommer den. Hørte du at dere har 7 minutter, eller? Ja. Da, nå kommer hun! Det er så rart at det er så bare en som kjører etter deg. Ja. Andre ikke det. Den BMW der kommer ikke langt, altså, Stia. Ja, for faen, den tror jeg ikke. Det har jeg aldri sett, ass. Aldri i hele mitt liv. Opp med henne! Hørte du det? Og så er det jo din følgende politikere. Han har litt action på det.